God morgen fra Göteborg. Velkommen til Fantasy. Vi har en liten oppdatering her, folkens. Det skjedde mye i går. Det skjer veldig mye da også. Da vi satt på ferja i går, så kom meldingene om at Caicedo plutselig var klar for Liverpool. Klopp kommer ut på pressekonferansen som alle klubbene har da, dagen før kamp. Veldig ofte på fredag, selv om det er på søndag også da kommer kamp. Men og sier ja, jeg har fått lov til nå å si såpass mye, sånn at klubbene er enige. Vi er enige med, her kom Siri også på banen, ja. Ferdelig oppfinnelse, Siri. Sorry for det. Vi er enige med Brighton nå. Det er såpass langt at jeg har fått lov til å si det. Så går det en liten stund, og så er det sånn at det kommer meldinger fra Romano på Twitter, for eksempel. Ornstein, David Ornstein, hvis dere følger han. Som sier at dette her er på langt nær gjort, fordi Caicedo, han er ikke interessert i å gå til Liverpool, han vil bare til Chelsea. Han har hatt en avtale om kontrakt, har vært enig med klubben siden mai. Sikkert veldig lukrativ lønn, og så har man dette med London, som er et trekkplaster og så videre. Så Klopp blir på en måte ydmyket på direkten. Det blir ikke noe Caicedo til Liverpool, det går mot Chelsea. I dag så er de klare da for å gjøre den siste biten for å komme over målstreken. Det er sirkus Todd Bowley med alle pengene, med alle dollarsedlene. Se ikke bort for det er noen brune konvolutter som blir puttet i agentvesker og så videre. Nei, hva vet jeg, skjulte kontor i Karibien. Det er bare spekulasjoner, men det er i hvert fall sirkus Bowley. Det fortsetter. De går for, hva ser du, 110 millioner er rammet på. Altså snakker om pund selvfølgelig. 1,4 millioner hvis man, eller 1,4 milliarder da, hvis man regner om sånn som kursen er nå. Det er ikke noe særlig vits å gjøre egentlig, synes jeg da, for det er jo, vi snakker om pund. Uansett, en kjempesmell for Liverpool, en offentlig ydmykelse nesten av Klopp. Dette her kommer Klopp til å ta opp med sine sjefer igjen på Anfield. Det er rett og slett flaut at han blir satt i en sånn situasjon, at han på en måte har ikke sitter og løyet, men sitter og kommet med usannheter. Øverste lederen utad i hvert fall da, i Liverpool. Klopp som er en veldig respektert fyr. Og så videre. Tatt fullstendig på senga. Men nå, som sagt, det er Chelsea som har kapra. Hva jeg ser da, vi får se utover dagen i dag. Når bekreftelsen kommer, den kommer ganske sikkert i hvert fall. Det er det vi har fått vite fra de som er in the know. De som har inside information, for eksempel Romano. Omtrent samtidig da, så kom det jo også beskjed om at Kane var på vei til München for å signere, for å ta legesjekken med Bayern. Kom det en kontrabeskjed der også, satt på et hus eller noe sånt ved siden av Stansted, eller Heathrow, i hvert fall på flyplassen da, i London. Så var det Levy som plutselig hadde finnet ut noen detaljer som han ville rette på, så ble det liksom utsettelser der også. Blir det München, blir det ikke München? Det var noen timer der, så det var liksom litt tvil der også, men det endte med da, at Harry han satte seg på et fly, landet i München. De fikk formaliteten unna ganske kjapt, og Harry Kane er presentert som Bayern München-spiller. Det er utrolig, en utrolig signering for Bayern München, fordi etter at de mistet Lewandowski til Barca før fjorårssesongen, Så valgte de, eller jeg vet ikke om de valgte det, men de erstattet i hvert fall ikke Lewandowski i det hele tatt. De spilte jo i fjor mer eller mindre uten en spiss. De har jo han Choupo-Moting, er det ikke det han heter? Han som var floppa i Premier League blant annet, hans svære tanksenter. Men de hentet ingen like for like eller en toppspiller som erstatter for Lewandowski. Masse gode angrepsspillere i Bayern. Winger, Gnabry, du hadde hatt Sané, du hadde Mané, som nå har gått til Saudi-Arabia, i tillegg til Kingsley Coman. Men det er noe med den midtspissrollen også. Hadde ingen der i fjor, og de vant så vidt Bundesliga, men i Champions League mot City, så var det noe som manglet. De trenger rett og slett en toppspiss. Det har de fått nå. Harry Kane, kanskje verdens mest komplette spiss hvertfall, skårte vel 30 mål på Tottenham i fjor, mens Haaland banket 36 på et lag som gjorde det mye bedre, skapte mye mer sjanser. Kane, han har aldri spilt på fart, han har spilt på avsluttregenskaper, han er komplett, han dropper ned, han er både playmaker og storskårer på en gang, så
Nå har Bayern skutt gullfuglen. Se opp for Bayern når vi kommer til Europa i år. Det er ikke umulig at de kan gå hele veien kanskje i Champions League nå. Vi får se. Det er lenge igjen til det, men Kane er klar for rundt en drøy milliard, der det vel. For 30 år gamle Kane da, som hadde et år igjen i kontrakten og nekta å signere, som vi alle vet. Levy, sjefen, denne Levy, sier jo også det at vi har gitt for mange forskjellige kontraktsforslag. Korte, lange til Kane og teamet rundt ham. Han har sagt hele tiden han helt uinteressert i å signere på nytt. Derfor hadde vi ikke noe annet valg enn å selge. Vi takker for følge og så videre. Og Kane gikk jo også ut og postet en video der han takker Tottenham for tida si der. Og så videre, som seg hør og bør, som alle gjør. Og det her er jo på en måte kanskje det beste for Spurs-fansen også. Hvis Kane måtte gå, så er det vel greit at han forsvinner ut av landet til en klubb som Bayern München, som er drevet på en sunn måte, som har dette tyske systemet med at klubben har 50 pluss 1 systemet, at medlemmene i klubben er med og fatter styrevedtak og så videre. De er majoriteten, skal hele tiden være blant folket, så spennende for Kane. Kanskje det blir noen titler. Det ble det jo aldri i Tottenham. City. Vi så City Burnley da. Burnley City når vi kom fram her i går. Hadde litt tro av hva slags City er vi får se her. Hva slags Burnley er vi får se her. Og møte disse nyopprykka lagene helt i starten. Gjerne første kampen på bortebane med et lag som er fyret opp. Hjemmepublikum som er og gledet seg i flere år, ikke sant, til å komme tilbake til Premier League. Så kommer City på besøk. Kan vi ta den største skalpen med en gang? Det funket dårlig, for allerede etter et par minutter da, så var Haaland frem på og satte inn sitt første. Da ble det en litt for bratt oppoverbakke for Burnley. Jeg synes Burnley hadde en del spennende spillere fremover, spesielt små, kjappe tekniske spillere som ikke var redde for å utfordre trange rom og så videre. Spilte seg nesten igjennom der et par ganger på i vanskelige situasjoner egentlig, veldig trangt, men de kommer likevel igjennom nesten på blankt mål på stillingen 1-0 til City. Hadde de fått den reduseringen der, eller utligningen, så kunne de kanskje fått noe ut av kampen. Sånn ble det jo ikke da. Haaland banket inn dette strålende 2-0-målet også. Til slutt endte det 3-0. Så City, flying start for City. De kunne ikke drømt om noe mer, komme vekk fra en såpass vanskelig åpningskamp som det med 3-0 i bagasjen. Det gir arbeidstro. Det gir trua, og det legger også presset på de andre da, som skal spille i dag og i morgen. Skåret i gleden selvfølgelig er at De Bruyne måtte ut i første omgang. Litt samme som i Champions League-finalen, det spekuleres i. Eller det er mulig det er bekreftet også, jeg har ikke fått med meg det. Men at det er den samme skaden, den samme strekken, eller hva det er som han sliter med, De Bruyne. Hvis det er det, hvis den ikke har blitt leget helt siden slutten av mai, med alt det fysiske apparat og så videre som er i City, så kan man jo begynne å spekulere da, om det er en skade som rett og slett trenger en operasjon eller et inngrep på en eller annen måte for å bli bra igjen. Uansett, De Bruyne er garantert ute i noen uker nå. Så spørs det hva de gjør med det. Er det operasjon på gang, så er det fort kanskje 2-3-4 måneder, hvem vet. Et skår i gleden for City selvfølgelig, og det er jo egentlig kanskje greit at det skjedde nå, så hvis det er mer alvorlig enn det folk håper, i hvert fall i City-leiren, så har man da selvfølgelig mulighet til å hente inn erstattere. Det var Kovacic som kom inn i går for å erstatte De Bruyne. Det er jo ikke samme spillertype. Kovacic er veldig bra i min ene, klassespiller med ball, men har ikke på en måte en hovmester den her verdensklasse overblikk og på en måte majestetiske måten å spille fotball på som De Bruyne har. Det er ikke samme, det er ikke mulig å få tak i en erstatter som er like bra som prime De Bruyne også, uansett. Men nå har de i hvert fall et par uker da, hvis de trenger å hente inn en som kan steppe inn der. De er jo ikke ferdige på overgangsmarkedet sitt. De er ganske sikre på at de kommer en eller to ganske tunge signeringer inn der også, før vinduet stenger. Men vi får se. Arsenal, United, Liverpool, Chelsea. Det blir spennende å se hvem som slår følge da, med City helt på toppen av tabellen etter den første runda. Det er ikke mange poeng man har råd til å gi fra seg i løpet av en Premier League-sesong, sånn som det har blitt nå. Man må helst lande på i alle fall pluss minus 90. 88-90 er minimum det trengs for å kunne kjempe om gullet her, for vi ser
om noen makter å følge City, eller kanskje ta City. Det er mange kamper igjen. Vi har ikke begynt engang, men City i hvert fall. Med en drømmestart. Så var det kort om en norsk fotball i dag også. Jeg har kikket litt på statistikken her på disse kampene som er i dag. Sandefjord, Molde, Sarpsborg, Strømskog. Jeg har konkludert med at det her er liksom åpent. Sandefjord plutselig kommet i en vanvittig form. Banka Sarpsborg sist. Hvor mye ble det til slutt? 5-2. Nei, det var det ikke. 5-1, var det det? Skal vi se. Det var så meget som 5-1, ja. Og slo Enga borte før det, så plutselig da, så er Sandefjord i kanonform. Møter Molde, som kanskje akkurat nå er det beste laget i Eliteserien. Glimt litt sånn Bob i det siste. Så får vi se da, om Sandefjord kan plukke enda flere viktige poeng i bunnen her. Molde nå på fjerdeplass. De er nesten på skuddhold nå i forhold til Glimt. En kamp til gode på Glimt og ligger akkurat nå da 9 poeng bak, 6 poeng med seier mot Sandefjord i dag. De er selvfølgelig favoritter Molde, men jeg tror ikke dette her er noen enkel kamp. Jeg vil ikke satse hus og bil på Molde bort mot Sandefjord i dag. Sandefjord oppe på 12. plass nå, da 16 poeng. Det er det samme det som Stabæk på 13. og HamKam på 14. Så det er fryktelig beite ned fra 11 ned til 15, så skiller det bare et par poeng. Pluss at noen av lagene har en kamp mindre mer spilt enn de andre, så her er det ekstremt viktig. Tar Sandefjord en ny seier i dag, da. En skarp i form av Molde på hjemmebane. Så klatrer de foreløpig opp på litt tryggere grunn. Men bakfra så jakter blant annet formtoppa, eller det er overdrivet å si formtoppa, men Vålinga da, som kan ha fått vendepunktet etter seierne sist nå mot Godset. Vi får se. Den andre kampen synes jeg også er veldig interessant. Strømsgods reiste til Sarpsborg for å møte Sarpsborg 08. Norsk fotball, lagene varierer. Det er vanskelig å tippe, men det som er interessant her da, Sarpsborg, som er et tradisjonelt veldig sterkt hjemmelag, de har rota og rørt noe fryktelig det siste. De står med 17 baklengsmål nå på de siste 5 kampene. 17 baklengsmål på de siste 5. De har slippet inn 5 mål i 2 av de siste 5, borte mot Sandefjord, da, som nevnt. Sist tappte de 5-1. Og tappte de også 5-1 borte mot Molde nest sist der igjen. De slo Haugesund 2-1 hjemme i mellomtida. Men før det igjen så var det også tapt mot Molde i cupen og mot HamKam i Eliteserien. Så Sarpsborg inn i en fæl trend. De lekker som en sil bakfra. Hva så med Strømsgodset? Der er det motsatt. De har skåret 1 mål de på de siste 4 kampene sine, og det er jo altfor lite, selvfølgelig. Det er noe som virker som noe har skjedd i Godset litt etter at Gulliksen ble klar for Glimt og så videre. Jeg vet ikke. Isnes, han trenger å løfte laget igjen. Det er jo naboer på tabellen, altså Sarpsborg på 9. Strømsgodset på 10. Det skiller 4 poeng før kampen i dag. Begge lagene står med -2 i målforskjell, så her er det mange parametere som er ganske like. Det som ikke er likt, er at Sarpsborg er tradisjonelt veldig sterke på hjemmebane. Det har ikke vært i det siste, men Godset, de er inne i en fæl trend de også. Fotball handler jo først og fremst om å score mål, da. Når man skårer 1 mål på 4 kamper, da skjer det noe med sjøltilliten. Man begynner å lete etter nye måter å angripe på. Man begynner å lete etter svar som man kanskje ikke finner, og så videre. Kan de komme tilbake i dag bort mot Sarpsborg? Jeg tviler. Jeg tror egentlig Sarpsborg er ganske klare favoritter her, men det kan kanskje bli en kamp med de skåringer, da. Sarpsborg, de er gode i angrep, men de er også ufattelig dårlige for tida bakover. Det kan kanskje Brunes for eksempel utnytte. Vi får se. Det var en liten oppdatering fra Göteborg. Det var veldig mye som har skjedd. Det følte jeg bare måtte få ut en liten video på det før turen går videre nå til Åby. Da er det først Arsenal som tar imot Nottingham. Det må vi få med. Og så er det trav og fotball på hver sin skjerm utover dagen her nå. Men vi ses igjen snart, folkens. Ha en fin lørdag. Nytt fotballen både hjemme og ute. Så ses vi snart igjen. Ha det bra.